Ja, det var altså naboen her, datteren der. Hun ringte ned og spurte om jeg hadde lyst til å få litt hjelp til å kunne gjøre litt rent. Er det du som skal komme, sa jeg. For jeg var jo ikke vant til at noen. Og så sa hun nei, det kommer 2 stykker for de har vært hos meg, sa hun. Og hjulpet meg. Og nå kommer vi ned til deg, og de har sagt de vil hjelpe meg òg. Det hørtes herlig ut. Og så kom det 2 damer. Og så begynte de tok og tørte støv på kjøkken, og vasket alt rundt sånn kruser og forskjellig på kjøkken. Og så gikk de inn her og begynte å tørke støv her rundt om på veggene, og i vinduet vasket de, og vinduet. Og så ble klokken så mange, for vet du, da var jo klokken nesten 9. Så sa vi kommer igjen i morgen ettermiddag og tar her inne. Og så sier jeg, ja, men det hørtes herlig ut. Så kom vi inn og kikket, så sa hun at vi skal ta med oss pussegreier, skal vi ta oss og pusse dette for deg og det. Og vi skal ta med oss noen, jeg tror det var skolepiker, for de var ganske unge. Og de var 6 stykker og satte seg på kjøkken på bordet, og de pustet og sto i som en, ja. Og så sang de og lo, og de hadde visst veldig koselig. Hvordan var det for du å få denne hjelpen? Og det var enestående. Da kan selv tenke et menneske som er krank og gammel, og det blir jo ikke sånn at jeg kan gå over. Ja, du vet, jeg tørker jo sånn litt vanlig, men jeg kunne ikke gå sånn som de. Det kunne jeg ikke. Og det var enestående. Ja, jeg kan ikke skryte nok